Ja, dere, tida går fort I hyggelig lag. Vi ja, tenkte vi skulle runde det her med å vende tilbake til det store tema. Det her med miljø og, og saker og ting. Og gjenbruk hadde vi tenkt. Nei. Hold an litt for noe her. Hva det for noe, Reinert? Hallo! Hallo, ja. Du, nå var jeg midt I noe. Jeg var midt I noe helt annet. Ja, det driter jeg I. For jeg har nemlig funnet opp noe genialt. Du har funnet opp noe genialt? Ja. Jaha. Nå kan du glemme miljøskriser. Ja. Og katastrofer, rett og slett. Ja. Den løser alt. Alt igjen. Løser energikrisa, eller? Energikrisa og alt igjen. Vi skal tekste sendinga etter hvert her. Ja, det var onkelen min, Eugen. Ja. Han satte meg på sporet. Ja vel. Ja, for du skjønner han det. Han I sånne familieselskaper som vi har, ja. Så kjører han sånne sjov. Ja vel. Så flammetriks. Og han flammesluker? Nei, det noe sluking han driver med. Det motsakene sine. Det mer en blåsing. Men, blåsing? Ja, han fiser, da. Åh! Ja. Reiner, litt... Litt mer sånn dannet uttrykk for det, det flatus. Nei, onkel har aldri hatt det, han. Nei, nei. Han rett og slett bare gæren I påsen. Ja, jeg har skjønt det. Ja, der, og så går han sånn, ned I sånn halv sumo, se. Og så fyrer han opp lighten, vet du, og buff, se der! Der alle fine, da, det den ene fyrverken I munnen. Ja. Derfor så har jeg laget denne her. Ja, vel. Vet du hvor mye, vet du hvor mye som blir sleppt ut? Gass? Nei. Og dem som sitter her sånn. Jeg har regnet på det. Ja. De slipper ut, vet du hvor mye I løpet av forestillingen bare. Ja, du, kan ikke, du kan ikke sitte og påstå at publikummet vårt slipper seg. Nå må du gi deg dem. Nå ber du dem enn andre, min. Jeg kjenner flere av dem, så bare lufter dem også og blåser dem av henne. Ja. Det det jeg kaller å slippe på tøffler. 20 liter smeller dem ut I løpet av forhånden. Ja, et vanlig menneske ligger på cirka liter om dagen, og den gassen der må du ta vare på. I dag så blir det slett rett ut som forurensning. Derfor har jeg lavet det private gasskraftverk. Så hvis jeg kan få en bil mellom deg, Ole Petter, så skal jeg følge med nå. Hopp! Der var den. Der har du den. Det altså... Det gasskraftverket fremtiden I våre ender. Ja. Da har du den der. Og da går gassen ned I der, gjennom slangen opp I bolleren der. Da tar du vare på den. Ja. Kan du prøve å sette den ned nå, Nilsen? Ja, nå kjører du ræva ned på den der. Nå du klar, nå han klar til å produsere. Jeg bare sier frem hvis det andre som har noe på lager etterpå, så kan vi ta det. Og da det bare opp med smaken her, sånn. Ja vel. Her kommer ormen lang, kjøla hopp, kjøla. Nei! Død? Død? Det noen prøveboring og noen greier her, men du. Jeg skjønner det, men ja. Du mener at et hvert hjem burde ha en sånn stol, du? En til hver. Enn til hver? Men jeg har sysemøblemang til 8 hjemme igjen. Så når du får gjester, så sitter den på sånne stoler, da? Og produserer. Hva du bruker all gassen til, da? I grillen. Jeg kjøpte meg en sånn gassgrill. Ja. Det jo priser de på gassen, jeg tenkte jeg, det må utnyttes. Noen kan tenke jeg, først så griller du da pølser og sommerkoteletter og det som Og så sier du, vær så god, så setter vi mors ned. Så drar vi opp smaken, sitter vi og koser mors, mens vi fyller opp bålæren. Så det jo grille, ete, fise, grille, ete, fise. Det jo en kretsløp, nemlig det. Ja. Kretsløp. Ja. Eller den veien, da. Ja. Eller det jo samme. Du synes ikke det litt ubehagelig å grille med den type gass?
Det er jo den mest naturlige gassen i forlaget. Jo, men du vet jo ikke hvor han kommer fra. Jo, vi skal merke det. Du skal opprinnelsesmerke gassen? Nå dro du Ola ut av kjeften meg igjen. Ja. Opprinnelsesmerken, sa vi. Og da, hvis det noe som litt sunnere enn meg, da, for å si det sånn, som skal gå på kli og havre hele døgnet, da kommer den til å stå her, vegetargass. Det er kli og ting, nevner. Ja, riktig. Og hvis du har havnet på ordentlig tredags grøftfil, med dårlig hjemmeren, så kommer den til å stå eksplosjonsfare her. Men den gassen er farlig her, altså. Det spørs hvor han blir produsert igjen. Ja. For du kan tenke deg en viktig kamp på stadion her, Fredrikstad stadion. Ja. Hvis det liksom, ja, folk er engstelige for resten at de må vinne, ja. Hva tror du blir produsert der borte? Jeg vet ikke. Nervegass. Bare forsiktig så den teknologien der ikke faller i hendene på terroristene, da. Nei. Ja, men Jarte, det er hensyn å drepe noe, men den nervegassen er noe dyrere. Ja. Sånn. Men det er pengene lenger. Ja. Men hva kaller du gassen for noe sånn? Nei, her i Norge så kommer vi til å selge under navnet Prompan. Men i utlandet så er det rett og slett bare full fart vid ass gas.